Jan Rune Holdhus! Jeg er jo litt sånn... Nei. Og det jeg gleder meg stolt av, må jeg si. Jeg er jo da, fast du har ikke fått med det, men jeg er homo. Hun er min Britney Spears, det er mitt idol, sant, mamma? Og når jeg sa at jeg var homo, så sier mamma, er du homo? Gjør ikke det vondt? Og da sier jeg selvfølgelig, det er lov å håpe. Hvis du vil bli en mann, Jan Rune, så må du bli sånn som MacGyver. Åh, MacGyver er en fin mann! Så jeg tenker jo det. Skal jeg bli en mann, så må jeg ikke bli sånn som MacGyver. Men, når MacGyver går inn i en jungel, med en Q-tips fra et hurtig eske og bygger et jævla kjøpesenter, så forstår jeg